Ok, så neste deloppgave. Vis at overflata av kassa kan uttrykkes ved funksjon O, gitt ved O av x er lik minus 15x i andre pluss 120x. Så vi kan jo kanskje fjerne mesteparten av det her, tror jeg. Sånn. Ok, din funksjon, ok, jeg ser det ikke helt med det samme, men du kan kanskje prøve å regne det ut. Det som står er at kassa har ikke lokk. Her tror jeg det er veldig fort gjort å gå på en smell. Det var egentlig bare flaks at jeg kom på det selv akkurat nå. Så det betyr, hvis vi begynner å regne ut overflate, vi kan jo først tenke på buen. Fordi buen hadde jo sidelengden x, og det var et kvadrat. Så det vil si at arealet av buen her, da har vi jo faktisk også sagt opp her, det er jo x i andre. Så vi kan si at da har vi i hvert fall x i andre. Og så må vi legge på arealet av alle de fire sidene her. Det er jo nøyaktig fire stykk. Flotte greier. Og arealet av hver av dem. Vi ser jo at de har sidelengde x og sidelengde h. Så det vil si at arealet av hver av de her sidene blir da x ganger h. Og vi har fire stykker av dem. Så det blir fire ganger x h. Så det her er omkretsen. Sorry, ikke omkretsen. Det er overflatearealet av hele boksen. Men vi skal ha det som kun en funksjon av x. Nå er det også en funksjon av høyda. Så vi må få gjort noe med det. Vi har x i andre pluss 4x. Og fra forrige oppgave så har vi 30 minus 4x. Det er det samme som h. Så 30 minus 4x. Da har vi rett og slett bare byttet h med en funksjon av x. Vi kan jo også si at h her er en funksjon av x, fordi vi ser at det bare er en funksjon av x på andre siden av likhetstegnet. Så hvis vi ganger ut den parentesen, så har x i andre pluss 4x ganger 30, det blir 120x. Og ja, det ser jo fint ut med tanke på det her. Så i 4x minus 4x, sorry, 4x ganger minus 4x, det blir minus 16x. I andre, selvfølgelig. Så vi har x i andre minus 16x i andre. Så vi har 120x her. Og 1 minus 16 er jo minus 15, så det her blir minus 15x i andre. Og det er jo akkurat det samme som det som står her. Vi kan jo selvfølgelig skrive minus 15x i andre først, hvis vi har lyst til det. Og så 120x etterpå. Og o av x, det er jo samme som har gått hele veien nedover. Så her har vi bevist at overflatearealet av denne boksen her kan gis ved denne formen her.